Som vanlig var taubåtene samlet til morgenmøte. Alle ble stille da trafikksjefen skulle begynne å dele ut dagens jobber. Men akkurat denne dagen var det mindre arbeid enn vanlig. «Mener du vi kan ta fri i dag?» spurte Freddy. «Det er meget sjelden at det ikke er bruk for taubåtene, men det hender faktisk.» «For øyeblikket er det ikke noe behov for noen taubåter», sa trafikksjefen. «Men jeg trenger noen til å ta nattskift i natt.» Trafikksjefen så rett på Emily og Georg. «Noen frivillige?» sa han. «Jeg skulle ha gjerne gjort det», sa Georg. «Men jeg har en avtale om å få skiftet olje i natt.» Emily måtte også si nei. «Jeg får ny slepetross i natt.» Theodor hadde aldri jobbet nattskift før. Det var de større taubåtene som pleide å få den jobben. Han hadde alltid tenkt at det måtte være gøy og spennende å være oppe og jobbe hele natta. «Kanskje dette er min sjanse», tenkte han. «Jeg kan ta nattskift, sjef», sa han. «Takk skal du ha, Theodor», sa trafikksjefen. «Men jeg tror ikke du er sterk nok til å dra oljeriggen Ove gjennom havna.» «Så det er nattas jobb», tenkte Theodor. Det virket fornuftig å flytte den kjempestore oljeriggen om natta, mens det var lite trafikk. Og Theodor visste at trafikksjefen hadde rett. Han ville ikke klare det alene. Men da kjørte Henrik frem og sa, «Jeg kan hjelpe til!» Trafikksjefen så svært tankefull ut. «Kommer han virkelig til å la oss få jobben?» tenkte de to minste taubåtene. «Ja vel», sa trafikksjefen. «Henrik og Theodor tar nattskiftet.» Henrik og Theodor ble så glade at de måtte blåse i fløytene sine. «Jeg vil gjerne få komme med et godt råd», sa Freddy. «Prøv å få dere en god formiddagslur.» «Ja, det skal vi», sa Theodor og Henrik i kor. De prøvde å sove, men det var ikke så lett. For som vanlig var det liv og røre i havna, og veldig bråkete. «Henrik», sa Theodor, «er du våken?» «Ja da», sa Henrik. «Du også?» «Lurer på hvordan det er å jobbe nattskift, jeg», sa Henrik. «Kommer vi til å være helt alene, tro? Vil det være for mørkt til å kunne se?» «Jeg vet ikke», sa Theodor, «men jeg har et spørsmål.» «Og hva da?» «Hvordan klarer noen å sove om dagen?» Akkurat da fikk de øye på undervannsbåten Nordstjernen. «Hei, Nordstjernen!» ropte Theodor. «Nei, men hei på deg, Theodor! Hvordan har du...» Taubåtene visste at Nordstjernen hadde godt sovehjerte, men denne gangen hadde han falt i søvn midt i en setning. «Nordstjernen er den trøtteste båten jeg har sett noen gang», sa Henrik. «Så er det i hvert fall noen som får sove om dagen», sa Theodor og smilte, og så lo de begge to. Samme kveld da sola gikk ned og lyset skiftet fra gyllent oransje til mørkt blått, la de to taubåtene ut for å møte oljeriggen Ove. De passerte fergetvillingene Philip og Felix, som nå gjorde dagens siste fergetur. Og de møtte forskningsskipet Rebecca, som var på vei hjem for natta. «Theodor og jeg skal jobbe nattskift i natt, vi», sa Henrik stolt. «Se opp for stjerneskudd, da», sa Rebecca. «Stjerneskudd?» sa Henrik. «Jeg håper de ikke treffer oss.» «Jeg tror ikke stjerneskudd er farlige», sa Theodor og lo. Det ble mørkere, og Theodor og Henrik merket at havna liksom forandret seg. «Det er jammen stille», sa Henrik. «Og mørkt», sa Theodor. «Jeg tror Ove skulle ligge her et sted.» «Ove!» ropte Henrik, men stemmen hans var nesten bare en hvisken. Det kom ikke noe svar. «Hvordan skal vi klare å flytte en oljerigg i mørke?» sa Theodor. Han begynte å bli bekymret. Kanskje de ikke var modne for nattskiftet? Henrik ropte litt høyere. «Ove!» Lyden ga liksom gjenklang over hele havneområdet. Nå begynte taubåten å bli engstelige. Hadde ikke trafikksjefen sagt at de ville finne Ove her? Plutselig tentes alle lysene på den store oljeriggen. «Hallo!»
små gutter, sa Ove med lystig stemme. Jeg er klar. La oss komme i gang. Nå blir det i hvert fall ikke vanskelig å se, sa Theodor, som var helt blendet av de sterke lysene til Ove. De to taubåtene festet slepetrossene til Ove og begynte sakte å slepe den store oljeriggen gjennom havna. Jeg tror jeg skjønner hvorfor trafikksjefen ville vi skulle flytte Ove om natta, sa Theodor. Det er selvfølgelig fordi jeg tar så stor plass, sa Ove. Fergene ville ikke kunne komme fram, sa Henrik. Ikke noen av de andre båtene heller, sa Theodor. Men om natta er havna tom. I hvert fall nesten tom, sa Ove. Men det foregår nok mer her enn dere er klar over. Liker du å jobbe om natta, Ove? Spurte Henrik. Jeg elsker det, jublet Ove med høy stemme. Det er så stille og fredelig. En kan høre hvordan bølgene slår mot land, ropte han. Jeg hører ikke annet enn Ove, jeg, visket Henrik til Theodor. Og det måtte de smile av begge to. Da de nesten var ferdige med slepet, var de to taubåtene veldig slitne. De hadde aldri hatt tyngre slep før. Ove var veldig takknemlig. Takk skal dere ha, karer, ropte han. Nå synes jeg dere skal dra og se dere om. Dere vil nok oppdage at ting ser litt annerledes ut om natta. Ja vel, Ove, sa Theodor. Det skal vi gjøre. Og så dro de to taubåtene av sted på egen hånd. Se oss om, sa Henrik. Hva er det å se når det er natt? En kan for eksempel se stjernene, sa Theodor og stirret mot himmelen. Jeg har aldri sett så mange stjerner, sa Henrik. Skal vedde på at det er minst to stjerner for hver fisk i havet, sa Theodor. Hva var det? Sa Henrik. Det var et stjerneskudd, sa Theodor forbløffet. De to taubåtene fortsatte å stirre opp mot nattehimmelen. Og de la ikke merke til at det begynte å bli bevegelse i vannet rundt dem. Theodor, ropte Henrik plutselig. Hva er det som skjer med vannet? Det blir ikke uvær, sa Theodor, for himmelen er helt skyfri. I neste nå la vannet seg igjen. De to taubåtene var litt forvirret og følte seg ikke helt høye i hatten. Men Theodor, hvor kom de store bølgene fra? Spurte Henrik. Ja, det er jo ikke andre båter enn oss her ute, sa Theodor. Da så de det. Det var som en skygge som beveget seg stille i mørket. Og så var den borte. Så du det? Hvisket Henrik. Jeg så noe, sa Theodor. Men jeg vet ikke hva. Etter å ha sett den rare skyggen var natta liksom blitt kaldere, og lyset fra stjernene virket så fjernt. Theodor og Henrik bråsnudde og vendte tilbake til oljeriggen Ove. Taubåtene var ivrige etter å fortelle Ove om den mystiske skyggen de hadde sett. Den lagde kjempestore bølger, sa Henrik. Og så bare forsvant den, sa Theodor. Mens Ove hørte på dem, begynte han å smile. Og så sa han leende. Ja, av og til ser ting litt annerledes ut om natta. Men jeg tror ikke dere trenger å engste dere. Theodor og Henrik syntes det Ove sa var litt merkelig, men de følte seg bedre i lyset fra den store oljeriggen. Kanskje skyggen bare hadde vært en drøm? Det er ikke lenge til daggry, gutter, sa Ove. Dere får vel komme dere hjem nå, men takk skal dere ha for hjelpen. Dere har gjort en utmerket jobb. Theodor og Henrik tok farvel med Ove og satte kursen hjemover. Oves takk for hjelpen varmet taubåtene fra innerst til ytterst. De følte seg fremdeles slitne og trøtte, men de var stolte av den store jobben de hadde gjort. Tror du det er mulig at vi sovnet og drømte om den skyggen? Spurte Henrik. Kanskje, men jeg har aldri hørt om to taubåter som har hatt samme drøm samtidig, sa Theodor. De to var så trøtte at det tok en liten stund før de la merke til forandringen i vannet rundt dem. Theodor, ropte Henrik. Nå skjer det igjen. La oss komme oss vekk fort, sa Theodor. Og av sted bar det i rasende fart. Det gikk så fort at de nesten holdt på å kjøre på land et sted. Og da de snudde seg, så de skyggen. Vi er fanget, sa Henrik.
Henrik, sa Theodor. Se! Jeg tør ikke, sa Henrik og forberedte seg på det verste. Men ingenting hendte. Da hørte Henrik Theodor si. Du ser så annerledes ut. Henrik lurte på hvem Theodor snakket til, så han åpnet øynene. Og der var undervannsbåten Nordstjernen. Theodor og Henrik stirret på ubåten like foran dem. Ja, den så annerledes ut. Den var lys våken. Hei, Henrik og Theodor, sa Nordstjernen. Jeg hørte dere skulle jobbe nattskift. Er det ikke en praktfull natt? De to taubåtene ble så glade over å oppdage at den mystiske skyggen var en venn, at de lo og ropte og ruste med motorene, helt til de hørte stemmer fra land som ropte «Vær litt stille, vi prøver å sove!» «Men du ser ikke så... så...» Theodor prøvde å finne det rette ordet. «Trøtt ut», sa Henrik. Nordstjernen lo. «Jeg vet det», sa han. «Men dere må huske at jeg gjør det meste av arbeidet mitt når det er mørkt. Nå, hva har dere gjort for noe da?» Theodor og Henrik fortalte stolt om det første nattskiftet sitt. «Men nå trenger vi å sove litt», sa Theodor. «Dere kan ikke sove ennå. Da går dere jo glipp av det aller beste ved nattskiftet.» «Hva er det da?» spurte Henrik. «Det skal jeg vise dere», sa Nordstjernen. «Følg meg!» Og så seilte de av sted sammen for å se på soloppgangen. «Åh!» utbrøt Henrik mens solen farget horisonten. «Det er jo enda penere enn solnedgangen. Det er nydelig!» Nordstjernen hadde rett. Å se på soloppgangen var virkelig det aller beste ved nattskiftet.